morgen egentlig ikke. Det betyr at det gir noen utfordringer til et innlegg. Det betyr at for så vidt jeg kan jo virkelig ta av, fordi jeg har jo egentlig ikke ansvar etter i morgen. Og så alternativt så er jo høyremann med høyreforeldre, og i DNA-et til en høyremann så er det innskrevet at du skal være moderat og forsiktig, uansett hva du holder på med. Så det er så vidt utgangspunktet mitt at jeg håper dere er klar over at jeg kommer til å da forsøke å holde meg innom, sånn at også de som etterfølger meg skal kunne være noenlunde enig med det som er sagt her i dag. Når det er sagt, så kan det hende at det skjærer ut av til. Det er ikke så lett når du sitter helt på slutten av perioden. Først så vil jeg si at vi har jo gjort et vedtak da i Hordaland fylkeskommune om at vi, på samme måte som Stortinget har gjort vedtak om at vi ønsker å fornye fergeflåten, og at vi ønsker å gjøre det på en miljøvennlig måte. Og så har vi, som alle gode fylkestingspolitikere, tatt et forbehold. Nemlig at vi skal gjøre det hvis vi har råd til det. Det er egentlig det som står i vedtaket vårt. Hva bunner vedtaket vårt i? Jo, det er jo enkelt, og flere av dere her vet at det er enda bedre enn meg. Det er at vi har et sted mellom Oddmund 800 og 900 busser i Hordaland. Vi driver et sted omtrent 90-95% av persontransporten vår drives på de. De 800-900 bussene og de 17 fergene slipper ut akkurat like mye. Det vil si fergene slipper ut litt mer. Og det beskriver jo vår utfordring, hvor vi har en målsetning om å få ned klimagassutslipp på lokale miljøforurensninger. Men så vil jeg spørre dere om noe for å beskrive vårt dilemma. Hvor mange fergebrukere tror dere har tatt kontakt med meg fordi fergen deres slipper ut for mye CO2 eller NOx? Hvor mange fergebrukere tror dere tok kontakt med meg da vi reduserte antallet avganger i Utne Kinsarvik med 10%, fordi trafikken hadde gått ned med 50%. Altså, hvis du bare er klar over at det er noen forhold vi er nødt til å være som vi vil ta hensyn til som lokale regionalpolitikere. Og for de av dere som sikkert mange som har lest ledelsesteori her, og de har hørt om motivasjonsfaktorer og hygienefaktorer. Hygienefaktorer for oss er at fergene faktisk går. Og motivasjonsfaktorer er nye tilbud, nye løsninger, nye teknologiske løsninger, nye fergeløsninger. Men vi opplever som politikere at det blir ganske mye sterkere trykk hvis hygienefaktoren ikke er til stede, enn for motivasjonsfaktoren. Og det er klart at når du blir kontaktet av velgere på den måten, så er det også et trykk mot det politiske systemet. Det vil si at jeg vil nok være såpass forsiktig og si at når vi gjør vedtak om at vi skal over til miljøvennlige ferger, så ligger det en forutsetning bak, nemlig at vi klarer å opprettholde det tilbudet vi har. Og at vi klarer å opprettholde den sekvensen vi har, og at det er trygt å reise med fergen. Det vil si at derfor vil vi ikke se at fylkeskommunene vil være de som går foran i teknologien. Vi er grunnleggende konservative. Vi vil vente til 2 stykker har forsøkt det før, sånn at vi er trygge på det. Helst vil vi at staten skal ta risikoen hvis vi gjør det. Det er på mange måter dessverre og heldigvis vårt utgangspunkt. Heldigvis fordi det betyr at fergen faktisk går, og ikke selve systemet for problemer med håndteelsen. Men uheldigvis fordi at det ikke er vi som kan ta risikoen for all teknologiutvikling. Men når det er sagt, så vil jeg tilbake til noen av utfordringene våre. Som sagt, en av utfordringene våre er stort NOx-utslipp, stort CO2-utslipp, men også litt sånn uhøytidelig sagt. Da jeg var 10 år, da var jeg der opp til venstre. Da startet en fletta ny ferge å gå mellom Askøy og Bergen, og den tok jeg ganske ofte. For jeg kommer fra Askøy, bor på Askøy, og reiste med den. Den het motorfergen Askøy, og var ganske moderne, helt moderne for sin tid. Det var i 1979. Og så gikk tiden, og vi begynte å tenke på å bygge bro i stedet for Askøy, til protester fra noen, men til glede for de fleste. Og det gjorde vi, og når den broen nærmet seg, så solgte jo selskapet denne fergen videre. Og da begynte den å gå et helt annet sted. Så da møtte jeg han igjen, cirka 10 år etter. Og Bruravik, jeg er egentlig ikke der først på Sløvåg. Jeg gikk på Sløvåg på Valevåg i Sunnhordland. Så
Den forsvant først for Askøy fordi det skulle bli bygd bro. Så vant Trekantsambandet duellen med Hardangerbroa, så dermed så forsvant fergen derifra også. Neste steden var i Brurøyvik Lindnes i Hardanger, og så skulle vi bygge Hardangerbro, så forsvant den derifra. Så kunne vi jo tro at våre prioriteringer på veier og bruer i dette fylket, det fulgte MF Askøy. Altså, hvis du fikk den fergen på plass, på sambandet litt, så var du sikker på at det skulle bli bro etterpå. Og det forsøkte de seg med i Sløvåg, men det gikk ikke. Og for å si det sånn, den har fulgt meg hele livet, og når jeg skulle på valgkampdebatt i Jondal, så kjørte jeg pinadø, unnskyld uttrykk, ombord på samme fergen igjen, som jeg gikk ombord på, som 10-åring ute på Askøy. Den eneste forskjell i de årene der eller 2 forskjeller, det er hvem som eier den. 3 forskjeller. Hvem som eier den, hva dekor den har, og at på Askøy så var det en mye bedre system for å komme ombord i fergen som gående. Da kunne du gå inn fra siden på siderommet, og slapp du å gå over sammen med resten av trafikken. Og det beskriver jo selvfølgelig det som Oddmund sier, at vi har en stor utfordring med fergene begynner å bli like gamle som meg. Det gir oss en rekke utfordringer, men det gir oss en stor fordel. Hva er den? Den er åpenbar. Vi har ikke behøvd å bygge nye ferger, og det har en høy kostnad. Og det er klart at i grunnlaget for vårt neste anbud, så lå det ikke som forslag fra kyst at vi skulle bygge nye ferger overalt. Det ligger faktisk en forutsetning om at det skulle være mye av de samme skrogene som skulle gå fortsatt. Det er klart at det er ikke en ambisjon som vi politikere er veldig komfortable med, men det som jeg sa i sted, mellom motivasjonsfaktor og hygienefaktor i dette. Vi har en jobb som er nummer 1, det er at fergen må gå, og den må gå like ofte som den gjør i dag. Og den må vi holde. Det betyr at for at vi skal kunne klare den omstillingen som nå vi ønsker å gjøre, og som det er et bredt politisk flertall for i Hordaland og alle andre steder, tror jeg, at vi ønsker å gjøre, så trengs det betydelige ressurser inn i det systemet for at vi skal kunne klare det. Siemens har jo sammen med Bellona laget en rapport som sier at det er billigere å drive elferger enn å drive dieselferger, og det er jeg helt enig i. Men samtidig forutsetter det at du skulle ha tatt en beslutning om å bygge helt nye ferger i alle disse sambandene. I de 17 sambandene som vi har, for eksempel. Det er nok ikke sånn at vi klarer det i utgangspunktet. Det blir spennende å se i neste periode hvor mye av det vi klarer. Men målsetningen vår er jo å klare mest mulig. Hvor mye tid har du brukt nå? Det var 5 minutter til. Jeg har 5 minutter til. Tusen takk. Det som fremdriftsplanen vår på det da, hvis du kan skifte. Kan dere se her, for å gjøre det litt mer sånn fargerikt, så har vi laget har Oddmund og kompani laget en med farger og biler og strekker over. Men i alle tilfeller så er vi der nå i at vi holder på å lage utkast til konkurransegrunnlag, og da blir en dialog fremover på hvordan vi skal utforme det konkurransegrunnlaget, slik at vi kan sette våre behov i dette. Og den første kunngjøringen, den er planlagt i februar til neste år på dette. Det er selvfølgelig, her kommer til å være en lang rekke prosesser underveis, og den første tilbudsfristen vil da være en eller annen gang i juni 2016. Så det er ganske kort tid til å få se hva som faktisk ligger i det vedtaket vi har gjort. Vi har gjort et vedtak om at dette skal være lavutslipp og nullutslippsferger, og så må jo vi vurdere, altså må jo de som da styrer etter i morgen, vurdere hva de har mulighet til å gjøre til slutt. Men det er klart at det er sannsynligvis slik at vi kommer til å ha et stort innslag av lavutslipp og nullutslippsferger, fordi det er såpass tydelig politisk ambisjon om det. Og vi er veldig klar over at driftsmulighetene er lavere, men i det jeg nå sier, så ligger det også, når vi sammenligner de utslippene som jeg har sagt, at energibruken er også tilsvarende. Derfor er det veldig interessant for oss å se på reduksjonen i energibruken som vi ser nå på ampere, og få det til. For det er klart at inntil nå i hvert fall, så er det slik at hvis du kjører nesten 1000 busser for samme energi som du kjører 17 ferger, så er det ganske åpenbart at vi kan ikke bruke tommelfingerregler av typen å få transport over på sjø er bra hele tiden. Derfor så vil jeg også ta et lite forbehold. For oss som kollektivleverandør, så er det viktig at spillereglene er lik på alle transportformer.
Vi trenger å velge den transportformen som mest fornuftig i forhold til kostnad, miljø og etterspørselen fra de reisende. Det betyr at det nok sånn at hvis man skal frita fra elenergiavgift på skip, så mener jeg det burde vært gjort på land også. Det ikke for meg noen forskjell på om jeg kjører bybane eller om jeg kjører ferge, hvis jeg skal stette et behov. Det som viktig at jeg dekker behovet, og at jeg gjør det på en mest mulig miljøvennlig måte. Men vi har da felles i Hordaland fylkeskommune en ambisjon om å omstille hele fergeflåten vår. Jeg ikke sikker på om vi klarer det i første omgang, men vi kommer til å gå et steg i første omgang, og målet der foran å komme dit, og vi skal gi vårt bidrag både til omstillingen, samtidig som vi skal gi et trygt og godt tilbud til alle de reisende. Takk for meg.